Det er 30 år siden veldedighetsorganisasjonen Band Aid ble dannet, og den 17. november ble den nye Band Aid-videoen sluppet. Her bidrar artister som Sam Smith, Ellie Goulding og Chris Martin. Men det er en artist som har bemerket seg stort gjennom årene. U2-vokalist Bono var nemlig med denne gangen. I 2004 og i 1984. I tillegg ga han ut singelen One til inntekt for AIDS-forskning. Artisten stilte også opp i 1997 da BBC spilte inn låta Perfect Day til inntekt for barn i nød. We Are The World har blitt spilt inn flere ganger, blant annet i 2010 og i 2008. Elton Johns Candle in the Wind rørte en hel verden da han spilte den i prinsesse Dianas begravelse i 1997. Goodbye, this road from a country lost without your soul who missed the wings of your compassion. Men også flere norske artister har spilt inn låter til inntekt for veldedighet. I 2005 laget Lene Marlin og Espen Lind låten Venn til inntekt for flomofrene i Sørøst-Asia. I 1985 ga Forente Artister ut låta Sammen for livet til inntekt for sultrammede i Afrika.